En fredagskveld da han Sigurd kom hjem fra arbeid, stod kona på trappa og ventet med en øl. Hun kneppa på korska og letten få flaska og sa: iskall og fresk, sånn som du liker en sjøl. Han Sigurd han snøfta og tømt i seg pilsen, og strauk inn i stua og satt seg i en stol. Og kona følte etter med stauren og med moppen, og drog over falan til å gjøre med å gjøre. Og kjæringa spurte om en Sigurd var sulten, for steika lå varm inn i steikoven hu. Han Sigurd han svart at best faen var han hungrig, han hadde vel arbeidt ifrå klokka sju. Så åt dem og kjæringa rødda på bordet, mens TV-hello-dama vinka godnatt. Jeg går først på badet, sa kjæringa stille, og kallen slo på Playboy da dera gikk av. Men så kom hun gåan ned i bære trusa, resta litt på dem og spurte hva han ment. Han sa: om du teiper en klut på hvert jure, kan du enkelt polere både flis og parkett. Men kjæringa sto likedan der i døra, og sa med et leppevått glis om sin munn: nu, jeg barbert meg ned om til gubbe, og du vet vel hva det betyr om en stund. Han Sigurd kjekk opp bakom TV-skjermen, heva et augbryn og sa litt lett: hvis du nu tok alt det du har mellom fotene, så betyr da vel det nu at sluken er kjett. Skulle liksom være variert over å dyrlege. Det skjer jo aldri noe spennende. Rutiner, rutiner og rutiner. Vær så god, heste. Ja, vær så god, heste. Ja, nei. Pro. Du er ikke noe lesehest. God dag, ja. God dag. Gjør du ikke med? Følge. Følge? Ja. Nei. Hva kan jeg hjelpe deg med, da? Nei, jeg vet ikke. Gammel, da. Ja. Jeg vet ikke hest lenge. Det er det, vet du. Gjør du noen spesielle hestebehov, da? Gjør du ondt noen plass? Nei, men jeg levde et hardt og langt liv, da. Ja. Hvorfor kommer du hit, da? Jeg fikk jo innkallelse åt deg. Innkallelse, ja. Ja. Stemmer det? Ja. Er du ondt noen plass, da? Nei, det er ikke noe særlig det, nei. Nei. En hæs, er det noe der? Hæs? Ja. Nei. Ikke noe spes. Nei. Har du haft noe ria i det siste? Nei, det er lite å rie seg. Ja. Du frøkte gul i huden i det gulsot. Nei, det vil ikke jeg si. Nei. Men jeg sleit noe jævlig med en pest på 1500-tallet, husker jeg. Akkurat. Men det hest, da tror jeg er nødt til å se litt i journalen din. Ok. Kan ikke du ta en god bit imens? Ok. Vi skal se. En minutter. Kose deg med din, du. Ah. Vær så god. Det blir god. Oh.
Jeg går til julelott, ja. Nei, du hest. Det nødt til å være noe feil I journalen min. Her står det at du født I 1016. Du blitt 1000 år. Nei. Det ikke for en hesteår. Jeg bare 999 år, jeg. Men vet du, det gammelt! Ja, det vil jeg si var gammelt. Ja. Du må ha opplevd en hel del, du, da. Ja, jeg opplevd mye, jeg, ja. Kunne ikke fortelle meg litt om barneårene og ungdomsårene dine, da? Jo da, jeg vokste opp på Hestøya. Før vi flyttet opp I Heståsdalen, da. Ja, vel, ja. Mens ungdomssiden gikk med mest da, til hesting og slåssing. Ja. Og så var jeg med på slaget på Stekstad I 2011. Var du der også? Kanskje du var hesten til Olav den Hellige også, du da? Ja, stemmer det. Eller Olav den Uhellige, som jeg bruker å kalle. Ja. Ja, det kan du si. Ja. Så resten, du har ikke sett meg oppe I kjøparsken der jeg står og bronsjer meg. Jo. Har du sett en hest der da? Stemmer det. Ja. Så da du kanskje hesten som rir rundt rådhuset under marsjemartene nå, du da? Stemmer det, sjø. Og så jeg nå Levangerhesten I kommunevåpenet også. Åja. Ja. Jeg har vidrig med på det heste, kan jeg si. Vidrig mye blest rundt meg. Ja. Og så det du den hesten som ligger på øverparsken. Nei, han støggen, han pratet ikke om en gang. Nei. Men du, jeg så I journalen din hen at det sto at du ved en tidligere anledning har fått en hestkur. Ja. Hvorfor fikk du det? Jeg sleit med potensen på et tidspunkt. Ja. Men det ordnet seg det, altså. Ja. Men du skjønner det at før jeg kom meg hjem da, vet du, fra legen, så jeg en struksta meg. Ja. Det gjorde den. Og så fikk en kjempeide til 1000-årsjubileet. Du, den var på baklunnen også, jeg. Stygg også. Så bare jeg stekte litt lite, så den var litt rosa inni. Det var mye pøls, det da. Ja, men det var bare helve. Hvem var det? Nei, det bare meg, sjø. Prate litt med meg selv. Okay. Flere personlige hester, kan jeg si. Ja. Jeg kaller den bare for Frode, da. Frode? Ja, Frode... Hallem! Frode Hallem? Ja. Ja vel. Nei, men du hest. Ok. Henne må vi finne ut av. Ja. Vi tar en øye-hovtest. Ok. Skal se din. Hjelp oss litt. Jeg vil ta deg frem på det, henne. Ok. Supert. Så vil jeg du skal ta henne, og så skal du spenne henne på volley. Ok. Det er jo rettelig bra. Ja. Nå tror jeg vet hva som feller hest. Ok. Vent litt henne, skal jeg gå og hente noe verste? Ja, greit det. Åh, du så revva! Du så full til å skit! Åh, jeg blir så lei til deg! Håpløs! Hest! Jeg tror du sliter med trojansk hestskizofreni. Jaha? Jeg tror det likes om jeg deler deg I to. Åh, ok. Ok, det greit det. Det greit? Ja, jeg så lei til den bakingen lærlig nå. Da gjør vi det. Ok. Du klar? Ja! Tore Hund! Hvor du, din jævel? Nei, så hestgæli! Olav! Levang! Åh, kongshesten min! Det var godt å se deg! Har du vidt I bak I den hele tiden? Skit I det nå. La oss finne den søteren. Ja, du får noe hopp på, da. Tore! Ja! Noen dere som har sett en Tore Horn? Ola den Hellige.
Hva faen? Konfirmasjon. Konfirmare. Bestyrke og bekrefte. Det starter en ny tid nå, kjære konfirmanter. Mer ansvar, mer forpliktelse. Mer deg og dine valg. Tenke selv og mene. Måtte stå for det du sa. Og gjøre. Nyt ungdomstida. Det kanskje... Faen, hakki! Unnskyld? Hallo? Nå tenker jeg... En bordet skal stå den, det. Ja, det... Ja. Jeg skal ha en 24-1, og så skal jeg kløse over mannen. Og det krasjer fryktelig med tegningen min, ja, det jeg sikker på. Ja, det gjør det. Ja. Han en må nok bort, ja. Og det skal skje nå. Ja, det må skje nå, ja. Jeg må legge nå den VB som gjør den enda seg for lenge. Faen, hakk. Ja. Men styr jeg jo nå. Nei, den VB som jeg bestilte henne for lenge siden. Så jeg skal gjøre henne når jeg har loften det, og så skal jeg ta helg etterpå, tenkte jeg. Kan du tenke deg å være litt stille da, kanskje det... Still, ja. Nei, det jeg bestandig vil. Jeg still, ja, Lars. Det det som jeg... Alle vil til anklager for noen myndigere eller noe, så det hvertfall ikke å falle med. Ja. Starte igjen, tenker jeg. Og du starter der borte? Ja, det her jeg starter bestandig her. Jeg vil ikke starte med sluten heller, vet du. Akkurat. Det her tenker jeg, fire... Ja vel, ja. Fire og fem. Nyt ungdomstida. Det kanskje ikke så veldig kult. Hele tida. Det blir faen ikke noe mye bedre heller, nei. Det blir ikke. Hva behager? Nei, jeg beklager. Du får fortsette, du prest. Dere skjønner det kanskje ikke nå, men når du blir eldre, så kommer du til å se tilbake på denne tida som den beste i ditt liv. Ikke vær bekymret for fremtiden, eller vær bekymret, men vit at du kan ikke gjøre noe med det uansett. Du ikke så feit som du tror. Takk for det. Henne en del av karbo, det. Ordentlig vare. Skjer du har i tatt. Så dumt å ha en liten enn du er. Det litt igjen åtte år, ser jeg. De ekte problemene i livet, det problemer som du ikke vet finnes. Du, forresten. Presten. Sa jeg 24, sa 12. Det var 24, ja. Faen, hakki da. Da blir jeg vær med kabelen i dag, ja. Da får jeg... Tror jeg ikke det går. Nei. Jeg får prøve å ta løs av meg som meg igjen da. Jeg det i stand, tenker jeg. Ja, ja. Kanskje blir du å gifte deg? Nei, det ikke sikkert, nei. Det ikke alle som gifter seg. Kanskje får du barn? Nei, ikke sikkert heller. Kanskje blir det skilsmisse. Kan jeg bli gullbrølle på? Du må ha litt trua, gitt! Presten! Ikke bruk tida di på sjalusi. Nei, det må du ikke finne på, nei. Kan enn det finnes finere på Frosta, vet du. Og dem litt lettere, og dem bort på der. Les instruksjoner og manualer. Det ene har alle gjort det, da. Ja, hvordan går det med den 24-en, da? Fortsett igjen, hun stygg bra. Det hun skriver selv, eller? Ja. Ja, stygg bra. Var det en 24 du sa? Ja, det var 4. Jeg hit... det ble da gærlig. Ja, du, ta hold den.
Ja. Ja, ja, ja. Ja, du, ta du tar det der. Hva du skal til med? Nei, det går fint. Jeg bare står der, du. Det flott. Fortsett. Ja. Fortsett med ditt. Fortsett med mitt. Respekter de eldre, ja. Aldri bli for gammel til å gi din mor en klem. Nei, det gjør jeg nå hver dag etter middagen, jeg. Mora får en klem hver dag etter middagen, så det... husk om... Ikke forvente at noen skal... Det ikke alt som bra, enn ser jeg. Ikke ha dårlig samvittighet hvis du ikke vet hva du skal bli. Det meste interessante... Ja! Der, vet du. Hva det med? Bli lys, sa presten. Nei! Og lys ble det ikke. Helvete fikk det til denne. Nei, det... Det som dere... Nei, det I Guds hus, så det presten som rår. Jo, men faen. Sånn det. Jeg har det ikke. Så du, da tror jeg at jeg tar helg. Ja, fer du? Ja, jeg har gjort mitt, det. Gjort ditt, ja, med henne igjen, da? Ja, ja, du tar det der, du. Jeg tar det med henne! Ja, ja, ja. Bare husk å lese det som står med liten skrift der, helt nederst. Da kan konfirmasjonsgruppe 2 trekke ut I bibelrommet. Ja, det stemmer. Og så kommer konfirmasjonsgruppe... Kommer fler? Det stemmer. Da blir de lang dem, da. Nei, det som dere trøndere sier, det litt godt og våtter. Ikke godt, nei, faen. Men, jeg tar helg. Vi snakkes. Slit med helsa. Hei, hei, englebarna min! Nå skal vi legge oss. Skal vi se. Har du smuk? Ja, ja, ja. Ja. I morgen så skal vi på juleverksted oppe I Støpshaugen. Da må vi være utkvilt. Hei, nu, har du noe smuk? Nei. Bestandig glemte, ja. Jeg har med, vet du. Ja. Åh, nå får dere sove godt, da. God natt. Syng en sang, da. Ja, jeg kan jo ta den. Bjørnen sover, Nei. Bjørnen. Nei! Ta den I bruke. Men jeg så lei til den. Ta den I bruke! Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bunnet dem bæ! Ikke noe røyking I senga, jeg har sagt. Nå gir du meg han I røyken der. Nei. Ellers så blir jeg trollde helt vekka på deg. Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bunnet dem fast I... Ja! Ikke noe øldrekking etter vi har pusset tennene! Gi meg boksen! Ellers så blir jeg trollstigen I kjelleren og besøker andre 7 søskene dine! Gi meg den! Ah! Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bunnet dem fast... Ah! Du river bror din I halen! Kom igjen! Slapp! Rekker du trolltung en gang til meg, så blir du lyst på med sollyset. Han blitt til stein! Ja, han ble til stein! Nei! Når trollmor har lagt... Nå det nok! Når trollmor har lagt sine 11 små troll og bunnet dem fast I halen, da så...
synger hun sakte for elve små troll de vakreste ord hun kjenner oh, ai, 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 puff oh, ai, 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 puff oh, ai, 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 puff Ai, puff. Når trollmor har lagt sine elve små barn og bundet dem fast I åren Nå synger hun sakte for elve små troll De vakreste ord hun kjenner Oh, ai, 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 puff Handler om plassen der jeg bor Og plassen den heter Levanger Den fine enn du kanskje tror For bare gå da en tur på Nesse Når sola ligger der I stille vann Og det juli og varmt I lufta Og du går barfot I varme sand Og gløtte ut imot ytterøya Mens ferga torget så lett forbi Og høre suset fra pålandsvind Og verden venter og du har fri Da trøngde du ikke New York eller Miami Du savnet Spania eller Mexico For da det vakkert I vårt Levanger Det fineste plass på jord Og om du biler deg opp I Jokkenhaug Og får utsikt når det høst Og du ser børsåsen kledd I rødt I vakkert solskjenn ifra sørøst Og kanskje går du innover skogen Og kjem til tomt vattnet et I kvart Og sler deg ned og gjør opp et bål Og singe lysne mens kjelen blir svart Da ser du hårskallen øvs på himmel Og du ser hundkjerska tung og stri Og hører suset fra øst av vind Og verden venter og du har fri Da trøng du ikke Praha eller Alanya Du savner Bonn eller Ulan Bator For da det vakkert I vårt Levanger Det fineste plass på jord Og du kan spinne på deg dine ski Og gå glunken en vinterdag Eller bor deg et hel på Bulusjøen Og dra en auri så du har med dag Og mens du setter på underlaget Og drekk din kakao Og et din smil Og sola steiker en ny
spør nasi og pøls av tris og i spikk av pin. Da det lærdommen fra foreldrene ifra din oppvekst du tar i bruk. Du hører suset fra gammel tid og verden venter og du har fri. Da trengte du ikke Alban eller Grenoble, du savnet ikke Aspen eller Salzburg. Hør det vakkert i vårt Levanger, det fineste plass på jord. Om du sykler en tur på byen og setter ned ved et gatebord, og du ser leirkaien tveng seg fram opp mellom brustein i groan jord, og du helser på gamle kjente, sler av en prat og kanskje tar et glass, og dere flirer mot aprilsola og ingen ønsker seg noen annen plass. Da høres klokkan fra kirketårnet og unge leiki fra byens torg. Det et byliv vi må bevare, for uten folk det bare sorg. Da trøng du ikke Roma eller Paris, du savn ikke Oslo eller Kalador. For det vakkert i vårt Levanger, det fineste plass på jord. Da trøng du ikke Roma eller Paris, du savn i Oslo eller Kalador. For det vakkert i vårt Levanger, det fineste plass på alle som har kommet. Bli med her og nå, klapp til og bli blå for evig kompaniet. Dere har virer og en takk fra alle oss i evig kompaniet. Mitt godt og vått og kos det går, mitt godt og vått. Det går, mitt
fantastisk revy. Ikke godt og vått og koste år. Ikke godt og vått og neste år. Ikke godt og vått og om det blir en ny fantastisk revy. Ikke godt og vått og koste år. Ikke godt og vått og neste år. Ikke godt og vått og om det blir en ny fantastisk revy. En ny fantastisk revy. En ny fantastisk revy.